Her. Oi, bil. Trenger du vold? Sør. Kommer det bil? Kommer bil in southeast. Ok. Nei, jeg trengte den compensator-tang, men den dropper. Jeg hadde ikke det. Sorry. Sorry. Jeg kjørte bil. Northeast over, kjør. Ok. Oh, jeg knocked deg! Nei! I bil? Ja. What? Er du seriøs? Shit. Var det noen som trengte 556, eller? Hvor langt unna var han? Å, i helvete, helt der borte. Magnus, trengte en av dere 556? Nei. Nei. Ok. Jeg har masse. Vent da, fuck it, da dropper jeg umpen, og så tar jeg den andre i stedet. Du får jo shut up my life. Er det noen som har noen ekstra painkiller? Nei, noen ekstra first aid kits? Ja, nei, jeg har it. Oh, jeg ser en oppe. Jeg synes jeg hører noen salt som går, men... Ja, 3.30, oi, jeg blir skutt på. 3.30? Ja, jeg blir på det går.